Når du driver på med markedsføring, så tror jeg det er veldig viktig at du jobber med produkter og varer som du synes det er gøy å jobbe med. Da blir alltid jobben din lettere og gøyere. Dette er jo en veldig moteorientert kolleksjon. En high-end-kolleksjon, vil jeg kalle det. Så vi har tenkt på de sterkeste motemagasinene som vi har i Norge. Ja. Den er jo i butikk en måned etter. En dag for meg kan inneholde veldig mye. Det kan være alt fra interne møter hvor vi koordinerer kampanjer og kolleksjoner som skal ut i butikk lang tid i forveien. Fokuset er jo produktene, kvalitetene og ho. Til å være i butikk og sikrestille at den kampanjen som er i butikk, med kolleksjon og varene, ser bra ut. Det er veldig viktig at kundene kjenner det igjen når de kommer i butikk. Og derfor er det viktig at kampanjen henger sammen. Fra TV-filmen eller YouTube-filmen til det du ser inne i butikk. Da kjører vi bare liksom og gjentar det inn. Der. Jeg tror mange tenker når man jobber i motebransjen, i klesbransjen, at man må være designer. Men for at de som designer skal kunne leve av ting, så må man jo kunne selge det.